Det er vel det her som kalles fortetning. Men jeg må jo ha flere hyller så jeg får plass til alle bøkene. Nå setter jeg i første omgang bare de her bøkene inn her, bare så jeg får de bort fra gulvet. Liker dere ikke sni? Hæ? Kom igjen! Sni er artig. Mai. Er det artig med sni? Nei, det er ekkelt. Det er glatt og ekkelt. Ja, det er glatt og ekkelt. Ja, bare gå inn med deg igjen. For god trim. Ja, hei, det her er han Hans Arne Arntzen som ringer. Ja, hei, du var... vi kjøpte jo forsikring av deg for ikke så lenge siden og skulle flytte over. Ja, ja. Jo, og så har jeg fått et brev nå ifra staten eller ifra Trafikkforsikringsforeningen om at det blir innføring av gebyr for uforsikrede kjøretøy og så... Ja. Nei, men jeg ringte Statens vegvesen og spurte, og de sa at hvis jeg blir stoppet, så blir bilen min avskiltet, for jeg har ikke forsikring på bilen min per 15. desember. Ja, men de sa, ja. Nei, de sa det, at det var ikke registrert hos deg at jeg har noen forsikring. Forsikringen min ble sagt opp 15. desember, og jeg har ikke tegnet ny forsikring ifølge Statens vegvesen eller det, ja, så... Ja, nei, men det var det de sa. Ja, nei, ja. Ja. Nei, men det her må du jo få ta og fikse, fordi sånn kan jeg ikke ha det. Jeg er jo helt avhengig av å ha bil jeg kan kjøre med, så hvis det er noe feil at ikke det er registrert at jeg har forsikring, så har jo jeg et kjempeproblem. Ja, det må du gjøre. Ja. Nei, ja. Nei, det må du fikse. Ja. Nei, fint, ja. Ja, ja, takk. Ja, for det er nei da. Ja. Greit. Jo, takk skal du ha. Jo, hei. Nå har det skjedd at jeg bytte jo forsikring fordi at det skulle bli billigere og alt skulle bli så bra. Også har jeg fått et brev nå om at hvis jeg blir stoppet i trafikkontroll, så blir bilen min avskiltet fordi jeg har ikke forsikring. Men jeg har forsikring. Og jeg har betalt regninger og alt, men det var så dum at jeg bytte fra Eika til Trygg. Jeg orker rett og slett ikke når det blir problemer, så nå får han ordne opp i det her, og så må jeg være sikker på at jeg kan kjøre rundt. Jeg har jo forsikring, jeg har jo betalt, men jeg flytter tilbake til Eika. Jeg orker ikke ha det sånn. Nei, nå har jeg bestemt. Ja, nei. Jeg orker ikke, naturlig. Thank you.
Da skal jeg ned og handle, og da passer det veldig godt at jeg får tømt bøssa til kreftsaken. Overalt hvor jeg reiser og underholder, så har jeg med ei bøssa, der jeg samler inn penger til kreftforeningen. Jeg går ikke rundt med den bøssa, jeg har jo bare stående fremme på scenen eller på et bord, og så sier jeg det på slutten at her står den, og jeg samler inn penger til kreftsaken, så hvis det er noen som har lyst å putte litt penger på den, så er det veldig fint. Og det er mange som gjør det. Og så er det veldig spennende, fordi jeg tror at det er såpass mye penger i den bøssa nå. Hun er ikke helt full, men hun er bra full. Og jeg tror at jeg skal greie å passere 200 000. Og det er jo veldig artig hvis jeg har greid å samle inn 200 000. Jeg har et mål om at jeg skal samle inn 250 000. Men det er første sommeren. Når sommeren kommer i 2018, da har jeg tenkt at da er jeg ferdig. Da skal jeg avslutte denne aksjonen. Vi får se. Og da håper jeg at det skal være 250 000. Men nå er det sannsynligvis 200 000. Jeg håper det. Så nå må jeg ned i banken og tømme bøssa. Og det er bestandig gruva meg egentlig. Det er fordi den banken her, de har sluttet å hjelpe kundene sine med det. De har satt inn en automat. Og så må du ta pengene selv og sette inn i en automat. Og den automaten, den liker ikke penger, så den kjører seg som regel fast, eller virker ikke helt tatt. Sist jeg var der, så tok den alle pengene, og så stoppet den opp, og så sto jeg der og fikk hverken kvittering, eller pengene, eller noen ting. Og så måtte jeg ringe, og kundeservicen, det er ikke her i kommunen, det er langt unna, så de er ikke så veldig interessert. Og så er det litt irriterende, for den ene bank, de har en bank der det sitter sånne kassadame, men de tar ikke imot penger. Du må bruke automaten. Så hvis automaten er i orden, så får du ikke sette inn penger i banken. Og det er litt ekkert. Så det jeg må gjøre nå må jeg reise ned til Brandbu, og så må jeg åpne bøssa på egen hånd, og ta pengene ut og putte inn i denne automaten, og så må jeg håpe at den fungerer. Da er spenningens time kommet. Da har jeg sedlet, det var 6500, og så var det mynt 2914.
9414. Det er absolutt ikke ny rekord. Jeg har hatt mye mer enn det på bøssa. Men det er... Det er bra. Vi blir veldig spennende å se om jeg passerer 200 000. Nå googlet jeg Allsang mot kreft. Da dukket jeg det opp. Og så trykker jeg i en gave. Og så må jeg ta frem kortet mitt. Og så tar jeg kanskje kort, beløp. Og så taster jeg inn 9414. Det er jo så spennende om jeg greier 200 000. Søren også hvis det blir 199.990 eller annet. Det er veldig, det er helt på grensa. Jeg synes det er så spennende. Men jeg håper du fikk blomster, og at noen ga det sol. Den tida da du levde her på denne jord. Da kommer... Åh! 200.684 kroner. Fantastisk. Så da... Da greide jeg det. Og at noen ga det sol. Den tida da du levde her på denne jord. Ringsjå er jo ikke noe gammel gård. Det var jo min svigerbestefar som bygde gården. Han, Bernhard og Synneva, de bygde huset her i 1951. Og han kom jo fra Otta i Gudbrandsdalen og var nynorsk. Det var vel for så vidt hun også. Hun kom jo fra Bjorøy utenfor Bergen. Så de snakket nynorsk, og derfor så ble det jo navnet Kringsjå. Hvis de hadde snakket bokmål, så hadde det kanskje vært Utsikten. At vi bodde på Utsikten, men de snakket nynorsk. Og derfor skjedde plassen Kringsjå, og det er jo veldig fint. Et fint ord, Kringsjå, og så sjå seg i kring. Så det synes jeg er veldig, veldig fint. Jeg må bare finne frem her, så ja, fint, ha det.